Ja. Jeg vet ikke. Når har du fått vite det? Jeg vet ikke. Akkurat det mamma sa nå. Jeg venter på kontrakten. Ja, det var det. Når er det du får den? Jeg vet ikke. Jeg trodde jeg skulle få den i går. Men jeg håper jeg får en dag før jeg blir skannet i dag. Ja, så altså får du kontrakten på mailen nå da? Ja. Mest sannsynlig, ja. Ja. Hei, mine blå venner. I dag så skjer det veldig stort noe for meg. Ikke sant, mamma? Jeg har mast på dette her i flere år, egentlig. Snart 19 år. Nesten. Snart 19 år. Jeg er 19 år. Men, jeg har mast på evigheter. Jeg er 19 år. Ja, du har snart 19 år. Jeg har alltid ønsket meg en kattunge. Og ja, men jeg måtte jo bare gjøre en liten ting for å få kattunge, som gikk jo veldig fint. Og så sier mamma at når du får kattunge, så skal vi gå og redde en katt. Så i dag skal vi første møte, en sånn adopsjonsgreie på FOD. Så vi skal sikre FOD-gården om en times tid. Ja, det er vel egentlig det jeg skal si. Og det var en ting jeg skulle si. Kanskje får du noe hjemme deg, kanskje? Jo, jeg får kanskje... Oi, her, ja. Jeg må lære meg å filme riktig, ja. Jeg skal kanskje få meg hjemme i dag hvis, hvis jeg velger en som er leveringsklar. Så får du meg hjemme i dag. Hallo. Jeg har glemt å oppdatere når jeg kom hjem. Vi fikk beskjed om å finne på Facebook. Finne katter, og jeg har spurt om 2-3 katter. Og ingen av dem er reservert liksom, akkurat. Og så kom det en ny katt natt til i går. Nye katter. 5 nye katter. Og spurte om jeg kunne snakke med fosterforeldrene. Og da fikk jeg fostermorens telefonnummer. Og to av 5 var allerede tatt. Vi dro dit i går. Altså 19. juli. 18. juli så dro vi dit, og da var det 3 opptatte og 2 ledige. Og da tok jeg Charlie Chaplin, og i dag er det 19. juli, 20. juli, så blir det en katte på meg. Og, ja! Hva sa du? Mamma spurte meg stressen, og sa ja, grunn av helgen. Ja, jeg er ferdig. Nei, de sa at jeg skulle filme! Ja, de gjorde det, ja. Jeg sa ferdig med det å forstå med 2 unger! Ja, så vi skal hente katta mer opp. Katta som jeg fikk bildet av, det kommer her. Så ja, ses i morgen. Kom igjen, Silje. Ja.